Hallo folkens, det er god stemning. Her er vi I dag med Dalen I Tokke. Dalen I Tokke kommune. Vi har gitt ut en ny plate for 14 dager siden. Den fanget kun terningkast 5. Og den ser slik ut. Den I salg. Den kan få køpt. Den bør sjekkes ut. Veldig bra, sier alle som greier på det, at den mm. Og det ikke så rart, for hvem jeg lager den? Det Ingebjørg. Og undertegnet. Nå vi på turné. Vi har vært på turné I I Vike. Med en veldig flott scene bak her. Og så har vi veldig godt humør. Ja. Og vi håper å kunne bidra med både litt moderne musikk og litt flere statusoppdateringer på Vimp. Fram I vi. Takk for dere. 1, 2, 3, 4.